Her får du høre mye, kan du tro. Radio, radiolanternen. FM 103,2. Ja, det du hører på nå, det var radiolanternen. Men vi kan gå inn i storstua, så kan vi se om vi klarer å få tak på en annen. Hallo? Ja, jeg er her, jeg. Der er du, ja. Ja, ja, sånn. Nå er det fullt sommerjubel i kveld. Ja, hva i all verden er du baler med deg inne? Ja, du kan ikke si. Vi har jo med deg hilt på min dørst med varme, og så er det noen vann på, så står jeg der bak oss. Ja, vel? Og det må jo bety at vi har et eller annet kor eller noe sånt med. Skulle ikke det være nok til fastlig det? Jo. Med den beskrivelsen der. Vi har en komia, som sagt. Vi gikk ut med at vi skulle ha overraskelse i studio i dag, men det har vi. Dette blir litt av en prøvelse, direkte på lufta, med et helt kor, blandet kor. Men jeg har en dame som heter Gerd Nyberg med oss, som er leder av dette koret, og da skal du få lov å presentere det selv, Gerd. Ja, det er Rogaland Arbeider Sanger Forbunds representasjonskor, som ønsker god jul til lytterne til i lanternen. Og så ikke minst, altså de som står og synger nå, det kommer litt overraskende. Ingen av de visste at vi skulle ut og synge, så de stilte med forventninger og i finpussen. Men ja, de visste ikke hvor de skulle hen. Nei, og her står vi da og synger ut på etterhånd til hjemme i stovene til faktisk at, ja, der er faktisk over 200 000 mennesker som kan høre dem, så jeg vet ikke om de får nærmere det. I tillegg så er da RTV-besøk skal da filme dette, så dette vil også gå på RTV senere. Da tror jeg at vi skal bare sette over til koret og dirigenten med til grunn. Ja, dirigenten det er Jon A. Sterken. Vær så god. Ja, det nærmer seg jul, men skal få, vi har blitt opp til julaftang, men den tror jeg kommer til slutt. Ja vel. Skal vi se hva vi skal få ut nå? Har du lyst til å høre den? Ja. Juleklokka heter den. Juleklokka heter den. Vær så god. Oh,
glimrende. Jeg står sitter og kikker på de alt, for de sitter med noter. Synger etter noter, har du gjort det en gang? Nei, det hørtes vanskelig ut. Jeg klarer det, jeg ser det. Ja, det gjør de. De har litt nok. Det var i hvert fall veldig fint å høre på. Vi skal få en låt til, og jeg tror de må presentere den selv. Ja, den neste låt går på latinsk egentlig, og den heter Tantum Ergo. Klarer du å si det? Den tror jeg skal lage til deg, og sangeren. ETV er gjort mulig av Tekvernlandet Sønner AS.